Danmark, deres majestæt. Peder, ej, godt at se. Det er sammen. Nej. Peder? Ja, deres højhed. Velmødt. Godt, dere kom med. Hun lægger længere ned i vandet. Ja, vel. Far, hvorfor blev ikke ordning med? Nej, han har meldt sig til tjeneste. Hej, Peder. Deres højhed. Barna ser ud til at have det fint. Ja, da, de tror vi skal bytte. Det vigtige er, at vi er sammen. Ja, visst. At familien er sammen. Vet du noget mere, Peder? Ja, jeg har snakket med utenriksministeren nå nettopp. Hva meg meddeler at det meldte om tyske skip ved alle store norske havner nå i morgentimene. Altså, rett og slett hele landet. Men er det diplomatisk kontakt? Snakkes det sammen nå? Er det noe overhovedet mulig for forhandling? Jeg synes vi skal overlåte forhandlingene til Koto og regjeringen. Olav? Ja. Vi fortsetter uansett mot Hamar. Ja, jeg må si meg enig med kronprinsessen. Hverken jeg eller regjeringen ønsker at hans majestæt eller hans familie skal miste sin frihet nå. Jamen, ved vi, at det er en invasion, at det er en okkupation? Regjeringen holder et ekstra møte straks vi kommer til Hamar. Alle er på vei oppover nå. Noen er i biler, andre er her på toget. Det er stortingspresidenten som holder i det hele akkurat nå. Jeg foreslår rett og slett at vi setter vår lit til ham. Hambro er en mann som vet hva han gjør. Ja, han virker jo å være den eneste som har hodet med seg i øyeblikket, så det... Vekk fra vinduene, ned på gulvet. Alle sammen, ned på gulvet, vær så still. Hva skjer? Fort. Det er fly. Hold sammen midt på gulvet. Barn! Olav! Alle må ut av toget. Nå!